Spencer Tjøstheim er 15 år og bor til daglig i oljehovedstaden Stavanger. Spencer har levd uten far hele sitt liv, fordi faren stakk av før Spencer ble født. I dag har han tatt toget til Oslo for å møte det han tror er sin virkelige far for første gang. Typisk min flagg, så kommer solen etter å kjøre tog. Altså, jeg har jo vokst opp uten et maskulin forbild, ikke sant? Uten en rollemodell eller en farsfigur, da. Så det å møte far min for første gang blir sikkert utrolig spesielt. Bare håper han ikke er en kaksakker. På Oslo S står Bjarte Tjøstheim, mannen som Spencer er overbevist om er faren. Det foreligger jo ikke noe endelig sånn DNA-bevis på at det er jeg som er faren hans. Da, så. Hva vet du om han? Jeg vet at han har en utrolig stor leilighet, han kjører Honda Civic, han pulte mor min på handicapdassen på Folken for 16 år siden, resultatet ble meg, Spencer, fuck-upen fra Rogaland. Jeg var ikke den eneste som hadde forhold til moren hans på den tiden, bare så det er sagt, altså. Jeg vet i hvert fall om Morten Abel og Christian Valen, og så han tjukke bassisten i Baba Nation. Åh, herregud, som du spør og graver! Har du gjort research? Research, faen, jeg fikk ikke beklaget å si research engang! Jeg må skade meg! Hei, det er du som er Spencer. Selvfølgelig er det jeg som er Spencer. Herregud, jeg er jo som snytt ut av rassen på deg. Jeg er jo like som to dropper køm. Ok, ja, det er Bjarte her. Fin tur. Herregud, så typisk. Du later som du er interessert i hvordan turen gikk, men egentlig så gir du en lang nazistisk hanemars hele driten, fucker. Spencer er en såkalt emo-kid. Det vil blant annet si at han generelt har et negativt syn på verden rundt seg, liker å gå i sorte, trange klær og mørk sminke. Spencer har for vane å tolke det aller meste i verste mening, noe som igjen kan føre til at han skader seg selv. Du skal ikke prøve litt større bukser, da? Herregud! Akkurat som ikke jeg har dårlig selv litt fra før, og du skal kalle meg det fleskebergfar! Det er den styggeste operan jeg har sett i hele mitt liv. Det var jo du som ville hit. Spencer, kom ned derfra. Jeg håper hva jeg gjør. Ikke på. Herregud! Faen! Hvis ikke du lar meg spise på Burger King her i Oslo, så skal jeg fortelle på Twitter, Netby og Facebook at du voldtok meg som barn. Er det det du vil, kanskje, far? Jeg skal følge deg på perrongen. Toget ditt går nå snart. Jeg skal ikke på perrongen. Jeg skal flytte og lage med deg jeg nå. Ikke bli clean kokos nå, Spencer. Men det er ikke aktuelt i det hele tatt. Bare kønt noe med det var. Se på bakgrunnen. Ok, der hadde du meg, Spencer. Rør meg igjen, så kutter ballen og strupen av deg. Kønt deg igjen, var. Det er så koselig dag, du og jeg. Natt.